Hei. Balloons. Jeg ser at det er et bord som vanlig, et fat. Så ser jeg en pumpe under der. Interessant. Skal vi se. Blås opp, knyt og sprekk så mange ballonger som mulig. Når første ballong sprekker, kan du ikke blåse opp flere ballonger. Så det betyr at jeg må blåse opp flere ballonger etter hverandre før jeg begynner å sprekke dem, ikke sant? Forstått riktig. Du får minuspoeng for oppblåste ballonger som ikke er sprukket. Du har 1020 sekunder. Tiden starter nå. Så jeg må blåse opp masse ballonger, knyte dem, og så begynne å sprekke dem fort, men på 1020 sekunder, som jeg ikke helt vet hva er før jeg får tenke meg om. Så det er oppgaven, på en måte. Det er oppgaven. Det er du fornøyd med? 1000. Er det ett minutt? Hvis jeg... 60 ganger 10 er 6000, så... Ikke se på meg når jeg regner. Og det er litt, si 15 minutter, da. Janne er sikkert veldig god på å beregne tid. Det tror jeg. Jeg tror Janne vinner den oppgaven. 1000 sekunder. Det er 60 sekunder i ett minutt. Så 60 000. 60 pluss 60 er 120. To minutter! Hvor lang tid har det gått nå? Sikkert ganske lang tid. Faen. Ja, ok. Nå sprekker jeg. Jeg liker egentlig ikke så godt heller. Sånn. Sånn, stopper jeg tiden. Ja, og du sier jo selvfølgelig ikke noe. Ja. Du får minuspoeng for oppblåste ballonger som ikke er sprukket. Nå må jeg ta det rolig. Blås opp, knyt og sprekk så mange ballonger som mulig. Foreløpig skjønner jeg det. Når første ballong sprekker. Den skjønner jeg ikke. Kan du ikke blåse opp flere ballonger? Nei, men første ballong sprekker jo ikke. Sier du hvor mye tid jeg har igjen og sånt, eller? Nei. Nei? Sier du bare stopp? Sier ikke det, eller? Hvorfor det? Hvorfor? Hvorfor sier du ikke tiden? 2012, 2013, 2015, 2016, 2017, 2018. Blås opp, knyt og sprekk så mange ballonger som mulig. Det skjønner jeg. Når første ballong sprekker, kan du ikke blåse opp flere ballonger. Det skjønner jeg ikke. 2032, 2033, 2034, 2035. Ikke sant? Hva er det du ikke skjønner? Nei, jeg skjønner jo isolert sett at når første ballong sprekker, kan jeg, for det er ikke lov, ikke sant? Så det må jo være den jeg blåser opp først. Hvis den sprekker, så får jeg ikke råd til å blåse opp flere ballonger. Men det er jo helt ulogisk. For hvorfor skal den sprekke med mindre jeg sprekker? Det er ingen som vil sprekke her. 1067, nei. 1068, 1069, 1080, 1081. Dette er nummer én. Den legger vi jo da. Jeg kan ikke legge den der, men vi legger den her, da, i hjørnet her. Sånn. 1070, 1071, 1072, 1073. Jeg går for sprekking nå. Er ikke det greit? Du begynner? Jeg tenker jeg begynner med sprekkingen. Ok. Jeg tenker det er den letteste måten å gjøre det på, jeg. Au! Jeg er vannsiret i fjeset. Au! Veldig bra våpen, da. Veldig klønte sted å ha, da. Her er det flere. Olli, hjelp meg. Her er det faen meg. Og... Ferdig. Ferdig? Kan jeg gå? Det velger du, men helst. Helst gå? Ja. Ok. Da går jeg, da.
Hils. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!